Den første som er videre er Isol Hekla. Stor applaus til Isol. Og den andre er Hanna Linnea Lindtvedt. Og så gir vi en skikkelig applaus for de to som må gå av scenen også. Tusen takk skal dere ha. Tusen takk for innsatsen. Hatt annen plass? Nei, det visste jeg ikke. Nei. Og i år så har jo begge det i år også. Men nå er det en av dem som skal bli nummer én. Og da må dere love meg, jenter, at den av dere det ikke blir denne gangen. Ikke gir opp, men prøver igjen. Har vi en avtale på det? Kjempefint. Da skal vi ikke holde dere på pinebenken lenger. Det er forferdelig varmt her oppe. Så da er det ordet ditt, Sebastian. Hvem er vinneren av Stjerneskuddet 2015, og som får lov å opptre på denne scenen på søndag klokka to? Ja, vinneren av Stjerneskuddet 2015 er Hanna Linnea Lindtvedt! Gi også Isol en skikkelig applaus, og så sier vi tusen takk til deg, Isol, så må du love meg at du prøver igjen. Og Hanna Linnea, du har da fått blomster, og så har du fått et gavekort av ESM Storsenter. Og jeg er veldig, veldig takknemlig for at du har vært så ivrig. Gi henne en skikkelig applaus! Du skal være mot publikum, og så kan du få lov å boke. Eller nei. Tusen, tusen takk skal dere ha.